Leila Berit Olsen var en ensom pikelill som ønsket seg en venn med en chips med oss og dill. Men så en ettermiddag klokken fire sånn omtrent, da smeltet hennes ører, nå var Leila Berit tent. Nå løp hun rundt som en propell, takket være jeg selv. Helt til slutt tar vi en titt på morgendagens programoversikt. Sendingen starter klokken 19 med det 11. programmet i spansk serien Este País. 19.30 fortsetter serien Tidenes Europa, og i morgen går turen til Metz i nordøst Frankrike. Klokken 20 blir det gjensyn med den britiske komikeren Tracy Ullman, før Carolina Meira Johansen innbyr til et nytt Migrapolis 2030. Klokken 21 er det så klart for seernes hitliste i U-sommermusikk. Etter Sist Nytt og Norge i dag viser vi 22.30 Brennpunkt fra NRK 1 på tirsdag. 23.15 runder vi av med det andre programmet i dokumentarserien om motorsykkelgjengene Bandidos og Hells Angels. Vi her i NRK 2 takker for i kveld. På gjensyn i morgen. Ha en god natt. Parlamentarisk leder i Kristelig Folkeparti, Einar Stensnes, vil ikke si noe om dette før statsbudsjettet blir lagt fram i begynnelsen av oktober. Ukjente menn kastet i kveld en brandbombe mot et amerikansk informasjonssenter i Kosovo-provinsens hovedstad Pristina. En sikkerhetsvakt greide å slukke branden før ilden fikk tak i bygningen. Det amerikanske informasjonssenteret ble åpnet i 1996 som en symbolsk markering av USAs nærvær i den serbiske provinsen. Brannbomba i kveld var det første angrepet mot amerikanske mål i Kosovo siden separatistgeriljaen UCK innledet offensiven for selvstyre for 6 måneder siden. En estisk statsborger som er mistenkt for å ha ranet en bank i Nordre Osen i Hedmark er fortsatt på frifot. Tidligere denne uken fikk norsk politi melding om at han var pågrepet i München, men det viste seg at han da allerede var